Velkommen til podcasten Jobb med mening. Jeg heter Ståle. For noen år siden så satt jeg på jobb, og jeg kjente på en litt sånn vond følelse som bare plutselig kom litt over meg, sånn, nesten litt sånn ut av det blå, at jeg var ferdig der jeg var. Men jeg ante ikke helt ennå, jeg visste ikke helt ennå hva er det jeg skal gå videre til, og ikke minst, hvordan skal jeg få det til, eller når er det det skal skje? Men det var en sånn klar og tydelig følelse inni meg som bare, rett og slett bare visste at nå er jeg bare ferdig her jeg er nå. Og jeg prøvde virkelig å finne tilbake til energien på jobb, og jeg prøvde å sånn, fortelle meg selv at jeg egentlig bare burde være takknemlig for det jeg hadde, og at jobben egentlig var veldig bra. Og du, jobben den var veldig bra. Og jeg var veldig takknemlig. Begge delene der var sant. Men det som også samtidig var sant, var at jeg også var ferdig der jeg var. Jeg var klar for å gå videre. For det var noe inni meg som hadde egentlig allerede begynt å bevege seg videre. Jeg hadde bare ikke helt lagt merke til at det hadde skjedd. Og problemet var egentlig bare at jeg visste ikke helt til hvor. Jeg visste bare at jeg var ferdig der jeg var, men ikke hva jeg skulle videre til. Og det er det jeg har lyst til å bare snakke litt om i dag, og tematisere litt i dag. For hva gjør du egentlig når du føler at du står litt mellom to verdener? Mellom der du ikke lenger kjenner at du vil være, og et sånt sted som du ikke helt klarer å se for deg ennå nødvendigvis. Det stedet som er litt sånn dit du vil. For du kjenner kanskje at det er på tide for deg å bevege deg videre fra der du er nå, og du står i en situasjon der du kjenner at det er noe som må endres, men du har ikke helt funnet ut til hva. Hva er det som venter på meg nå? Hva er neste steg for meg nå? Kanskje er du lei av jobben din, kanskje står du i en omstilling som gjør at du før eller senere i løpet av relativt kort tid blir tvingt til å finne ut av det neste steget. Eller rett og slett du bare kjenner at du har vokst fra rollen som du har hatt, litt sånn som jeg kjente på, plutselig. Og så sitter du der da, på kvelden, og du leter gjennom finn.no for fjerde, femte kvelden på rad, uten egentlig å vite i det hele tatt hva er det du leter etter. Og kanskje så ser du på utdanninger, og du ser på ulike stillinger og jobber og mulighetene for å starte noe eget. Du er egentlig innom så mange forskjellige retninger, og det gjør at du føler deg litt sånn all over the place. Du er litt sånn scattered. Du er ikke helt samlet, rett og slett. Det er sånn du føler deg, at du er spredt utover, og det er ingenting som egentlig bare kjennes helt riktig heller. Og samtidig så kjenner du også på at det gamle heller ikke passer lenger. Og så blir du stående der da, litt sånn midt imellom. Du er ikke helt her lenger, men du er heller ikke helt der. Og det er et veldig sånn frustrerende sted å være. Og ofte så tenker vi at vi også må ha alle svarene før vi også kan ta det steget videre. At vi nesten må vite nøyaktig hva er det som er neste steget, hva er den neste jobben. Men i min erfaring så er sannheten mye mer i nærheten av det at mange av oss, vi går igjennom perioder der vi bare rett og slett ikke vet. Vi aner kanskje ikke. Og da er det veldig lett å bli handlingslammet. For du kjenner kanskje at du har energien til å gjøre noe, til å begynne med noe, og kanskje du begynner med noe, men så stopper det litt igjen. Og så kommer du litt i gang igjen, og så bare stopper det igjen. Og du vet ikke helt hva du skal bruke den energien på, du klarer ikke helt å samle energien bak noe til å komme ordentlig i gang, og det er derfor det starter litt og stopper litt. Og du kjenner at du vil videre, men du klarer ikke helt å se den veien videre. Og her begynner da noen av de litt sånne vanskelige spørsmålene å dukke opp, som dukker opp i oss. Hva er det som er gærent med meg? Hvorfor klarer jeg ikke å finne ut av det her? Og hvorfor ser det ut som om alle andre vet hvor de skal, men jeg aner ikke helt? Og kommer det noen gang til å funke for meg? Kommer jeg noen gang til å finne ut hva my way is?
Alle de spørsmålene her har jeg kjent på. Og kanskje så er også noe av utfordringen at vi har en litt sånn oppfatning av at det å komme seg videre og ta det neste riktige steget fungerer på en måte litt sånn som en GPS. At vi bare egentlig vet ganske nøyaktig hvor vi skal, at vi bare taster inn det målet, og så blir vi nesten litt sånn magisk guidet til det stedet. Det er litt sånn, sving til høyre, fortsett 300 meter, ta neste avkjøring. Jeg skulle virkelig ønske det var sånn noen ganger. Problemet er jo bare at livet sjelden fungerer sånn da. For noen så gjør det det. Jeg kjenner folk som har visst helt ifra første klasse på barneskolen at de skulle bli veterinær eller advokat eller psykolog, og de har blitt det, og de trives med det. Det var ikke min vei her i livet. Men du, jeg har kjent i perioder at jeg virkelig har visst. Da har den GPS-en koblet inn. Men stort sett så har den jo ikke gjort det. Og sånn tror jeg det er også for veldig mange andre der ute. Mange jeg har snakket med, ja, noen har en GPS. De vet veldig godt at de skal bli hva som helst, hva det måtte være. At de skal jobbe med dette. De bare trenger å vite, ok, men hvilke konkrete steg er det jeg kan ta for å få nettopp den jobben? Og det er et veldig fint sted å være på. Det kan noen ganger føles veldig mye mer frustrerende når vi ikke har connectet oss opp til den GPS-en, men det vi heller har, og som jeg tror også vi alle har, det ligner mye mer på et kompass. Og det er ikke noe som forteller oss nøyaktig hvor vi skal hen. Det plotter ikke helt inn eksakt tid og sted, men det kan peke oss i en retning. Problemet med et kompass er jo likevel det, sånn problem jeg hadde i mange år. Jeg vet ikke helt hvordan det kompasset funker. Og noen ganger så føles det jo ut som, når du begynner å utforske det kompasset litt, som om den der kompassnåla, den bare spinner rundt i alle mulige retninger. Og du klarer ikke helt å finne ut av, ok, ja, nå peker den mot nord, men hva betyr nå egentlig det? Så det er litt sånn, jeg tror også noen ganger også med det kompasset, så peker det i en retning, men vi tør ikke helt å stole på den retningen. Så det er også en faktor. Men det er også litt sånn, mange av oss, vi er ikke nødvendigvis uten retning, men kanskje vi mangler den klarheten. Det er en slags retning der, men det er bare ikke helt sånn fullt klart og tydelig hvor vi skal i den retningen. Fordi retning og klarhet, det er to forskjellige ting. Og det her handler ikke bare om jobb. Det her også handler om identitet, fordi du har kanskje ikke mistet retningen. For du kjenner kanskje hva som er feil, og du kjenner egentlig at du vil bort fra noe, som også er en type motivasjon, det å være på vei vekk fra noe. Du vet bare ikke helt hva du vil til ennå. Men kanskje er det også identiteten din som er i endring. Fordi du er i ferd med å bli en litt annen enn det du har vært frem til nå. For den du var før, så funket den jobben. Da passet den jobben. Den var kanskje perfekt for den du var da. Men du har vokst. Du har utviklet deg. Og den du er nå, så har du vokst fra den jobben. Og nå trenger du noe annet. Og det er ikke alltid en behagelig følelse, fordi når vi forlater en rolle, sånn identitetsmessig også, så mister vi jo noe som er kjent for oss. Selv om vi vet at vi ikke vil bli værende der. Og jeg tror også noe av det viktigste å forstå i sånne type overgangsfaser er at det er normalt å stå mellom ting i livet. Det er normalt å være usikker, og det er normalt å kjenne at du er ferdig med noe før du vet hva det neste blir. Og det betyr ikke at det er noe gærent med deg, og det betyr ikke at du har mislyktes eller at du mangler retning. Det kan rett og slett bare bety at du har vokst ut av den rollen som du har hatt, at du bare ikke passer helt inn der lenger. Og nå er det noe som er i ferd med å vokse fram, noe nytt, men du bare ser ikke helt hele bildet ennå.
Og når du kjenner at du står litt midt imellom det gamle og det nye, så det kanskje ikke sånn at vi absolutt må finne et klart og tydelig neste steg. Et sånn tydelig svar, at du må finne frem til den GPS-en og koble deg på den. For du trenger ikke å finne ut av alt ennå. Det kommer, bare stol på det, at it will be okay, så lenge du tør å bli stående i det, uansett om det vanskelig, om det kjennes tøft, for du kan klare vanskelige ting. Du klarer å stå i det som kjennes tøft. Bare tenk på alt du har opplevd og vært igjennom så langt i livet. Du klarer det her også. Og da jeg sto fast, og jeg ikke ante veien videre, så visste jeg én ting, and one thing only. Og det var at jeg skal videre herfra. Jeg ferdig, jeg har bare ikke sluttet ennå. Og jeg vet ikke til hvor, og jeg vet ikke helt hvordan, men jeg skal få det til. Fordi det fortjener jeg, det klarer jeg, no matter what. Og om du ikke helt vet hva som riktig, så kjenner du i det minste hva som feil, og det retning nok enn så lenge. Hvis du kjenner deg igjen i det jeg har snakket om i dag, det å stå litt sånn midt imellom, det å være ikke hverken her eller helt der ennå, og du ønsker litt støtte til å finne den retningen som kjennes riktig for deg, så gå til meningsfulljobb.no for en samtale med meg. Del gjerne den episoden på Apple Podcast eller på Spotify eller der du hører podcast. Tusen takk for at du lytter, setter utrolig stor pris på deg som lytter til Jobb med mening. Vi høres i neste episode.